inside til Warhol. Ut igjen til Velander for tre poenger. Boom. Warhol med offensiv retur. God passning til Kevin O'Brien. Og Amerika er dommeren som nummer. O'Brien. Inside mot Josh Hart. Ja, godt gjort av amerikaneren til Tromsø. Kevin O'Brien prøver. De ser etter Warhol inside. O'Brien ut til Lange. Ja da, ny tre poeng. En tilbake til Johannes Lange. God finte ut til Simen Samuelsen. Der det trangt. Finner til slutt Kevin O'Brien. Tre poenger. Setter den. Godt. Et bytte har gjort hos Tromsø Storm. Vi ser at nummer 10, Henrik første. Og andre, 2 av 2. Godt. 35-26 til Asker Aliens. Tromsø har slitt offensivt. Der finner Lynn Connection. Warhol til O'Brien. Svender opp med den. Johannes Lange fører opp ball. Finner Kevin O'Brien inside. Utfordrer. Godt gjort av amerikaneren til Tromsø. Opp I 15 poeng. Stjelne Bilberg tar sin syvende tur for I dag. Hellebust angriper. Godt forsvarsspill av Kevin og Storm under med en, og det Kevin O'Brien som skal skyte to. Legger første. O'Brien legger begge to. Det godt gjort. Ja da. Det tre sekunder som skiller skuddklokka med kampuret. Syv sekunder. Lange. God finte. Får et skudd. Bommer den. Og Kevin O'Brien klarer å tippe den. Fire sekunder igjen. Og Aliens har bedt om timeout. Rolf Halvorsen nærmest.